Velkommen til deg, Thomas Wilhelmsen. Takk, så kjekt. Du er så heldig. Ja, vi skal snakke om denne nye bibelskolelinjen på Akta Bibelskole, som knyttet til Imi-kirken i Stavanger. Mm. Men først må vi få bli litt kjent med deg. Fortell oss om din barndom. Min barndom? Oi, det var jeg, ja. Rett på sak. Jeg har ikke vokst opp i en kristen familie. Vokst opp i en vanlig, nominell norsk familie. Der tro var egentlig ikke tema. Det tror jeg det for ganske mange ennå. Ingen preferanser på noe trosmiljø, ingen kristne venner eller noe sånn. Altså mitt første møte med evangeliet egentlig kom da jeg var 19 år. Jeg var jo konfirmant og så videre, men oppfattet egentlig aldri det som jeg eller senere, da i hvert fall gjenkjente som evangeliet. Så jeg var 19 år før jeg fikk høre det. Det er en litt interessant historie. Det var satt så på Riksnyhetene, og der kjørte de de hadde satt opp en sånn en litt kritisk vinklet TV-reportasje om en evangeliseringskampanje som foregikk på Vestlandet. Dette er på slutten av 90-tallet. Litt sånn karikert og veldig negativ, og så tenkte jeg, dette er jo det sykeste jeg noen gang har sett. Dette må jeg se med egne øyne. Så kom de til Stavanger, og så dro jeg. Og så fant jeg ut, det var ikke så karikert kanskje som det fremstod på nyhetene. Hørte evangeliet for første gang, og det traff meg skikkelig. Ja, det er jo helt sprøtt å komme til Jesus på den måten. Du satt og så på TV2-nyhetene, og så fikk du høre om denne kampanjen. Dette var jo Jesus Revolution, som hadde et opplegg i Stavanger. Mm. Ja, hvordan var det å komme der for deg, som ikke hadde noe erfaring? Nei, som jeg antyder nå, jeg kom jo kanskje dit for litt sånn antydning til å bli litt underholdt. Det fremstod litt sånn freakshow hvis man skulle ta den nyhetsreportasjen for god fisk da, ikke sant? Men møtte jeg for første at dette var litt annerledes enn det hadde blitt fremstilt. Det var jo det første, og det andre var jo kanskje den veldig spesielle atmosfære i rommet, som jeg kanskje senere vil sette ord på den hellige ånden, ikke sant? Og det kristne fellesskapet, men også spesielt etter hvert når de forsynte evangeliet, og jeg fikk tak på hvem Gud er, hans hjerte for verden, hans hjerte for meg. Da traff det meg veldig. Da. Så da responderte jeg, og så bokstavlig talt så sprang jeg opp inn i hendene på Halvor Lindahl, som var ungdomsleder i Midå. Og han har jo fulgt egentlig siden da. Gått i mine første kristne skritt med han og jobber i dag sammen i Impuls. Så det er bare å sende blomst til TV2. Det er 23 år senere, så jeg er festivalleder i Impuls og rektor på bibelskole. Så det er jo, ja, sånn kan det gå. Det er jo interessant at noen kan komme til tro gjennom en kritisk nyhetssak. Ja, ja. Men det er veldig spennende. Men når du var litt yngre, når du var 12 år, så opplevde du noe som du beskrev som egentlig som en krise. Hva var det? Ja, 12. Når jeg var 12, så gikk jo mor og far skilte seg, og det er nok en krise for de fleste barn, tror jeg. De aller fleste, og inkludert meg. Jeg, fra utgangspunktet, synes nok det var vanskelig å finne venner, finne min rolle. Opplevde ofte å være sånn 3-4 valg i vennegjenger, så jeg hadde nok det som en sånn basis da, fra barndommen. Og så tror jeg alltid har hatt litt sånn, det er nok ikke en gode, men jeg har nok alltid hatt et sånn velutviklet perspektiv på min egen utilstrekkelighet. Det faller meg veldig nært å tenke dårlig om meg selv i min egen natur. Så når du putter de tingene sammen også med at familien går litt i oppløsning, og disse årene i tenårene blir handlende mye om mor og far sin konflikt, mer enn min egen utvikling, da. Så gjør jo det for så vidt noe med en, da.
Og på en annen side enda sterkere møtepunkt med Gud da, når jeg blir litt eldre. Ja. For musikk har alltid vært en del av livet ditt, og det var det også på den tiden før du møtte Gud. Ja, fortell litt om hvordan det var. Absolutt. Jeg har ikke vokst, altså familien min har aldri vært, eller vi har ikke vært musikalsk på den måten, vi har spilt mye musikk, men vi har alle prosessert livet gjennom musikk. Uttrykt oss via musikk, lyttet til musikk, musikken har betjent oss gjennom de tingene vi har gått gjennom i livet her, og sånn var det for meg også. Ja, spesielt i disse tunge årene, i tenårene mine, så hørte jeg mye på... Jeg synes det var godt å høre på sint musikk, fordi det var lettere å være sint enn å være i sorg da. Og samtidig så skrev jeg også min fair share av love songs, og det har på en måte vært mitt innsteg til å skrive musikk, til å sette ord på hva jeg opplever og føler og prosessere livet da. Så da var det mye tungt, men så har det etter hvert blitt noe bra da, etter hvert som jeg begynte å skrive lovsanger og fikk på en måte prosessere min reise med Gud da, etter hvert, ikke sant? Hva tenker du om det at du var faktisk hele 19 år før du hørte evangeliet skikkelig? Ja, det er jo nesten nå som jeg har blitt godt voksen. Jeg tenker hvor surrealistisk det egentlig er da, i et land som Norge. Altså, snakke med Kina eller... jeg vet ikke, så det er kanskje ikke så overraskende. Men det er jo litt absurd for Norge er jo et land der vi har sterke kristne... sterk kristen kulturelt anker, ikke sant? Men jeg var 19 år før jeg i hvert fall kan... si at jeg gjenkjente og at evangeliet ble forsynt for meg, og det er jo tankekors da, tenker jeg. Og hva skjedde videre i livet etter dette møtet med Jesus Revolution, og du ble frelst, og Halvor Lindahl, han gikk sammen med deg og var en slags mentor for deg. Hvor gikk veien videre? Ja, Halvor er jo en fantastisk mentor, så han ringte meg jo dagen etterpå. Han har fremdeles enda den her slippen med der jeg har skrevet sånn oppfølgingskort, og så han har den i Bibelen sin, og vi har et veldig sterkt forhold enda. Han ringte meg dagen etterpå, og jeg var jo så... dette er nok en sånn rar ting. Det er en rar ting å si, og det er sikkert en rar ting å høre også, men jeg var så fullt av noe når jeg hadde... den hellige ånd. det føltes som å gå liksom på en sky. Jeg var skikkelig nyfrelst på den tiden. Så han... sånn sett også var det fantastisk å ha han da, for å gå prosessene med. Men jeg husker jeg jobbet på et bilverksted da. På den tiden, når jeg ble nyfrelst. Så de trodde jo, sant? De trodde jo det hadde rablet for meg fullstendig. Så de skulle liksom med sitt innsteg hjelpe meg litt i land igjen. Så de drev og tagget sånne med spraycanner, drev og tagget banner på verktøyskrinet mitt. Og så drev jeg og tagget bibelvers på deres. Så det er noe med å bli båren i den første nyfrelst... eller den tiden du tar et standpunkt for Jesus, da, så var det jo fantastisk å oppleve at den hellige ånden litt liksom bar en gjennom de prosessene. Da, som en kanskje kunne tro er tøffe. Det å plutselig skulle si nei, nå jeg blir kristen, ikke sant? Men for meg så var det en festreis og ble bare en humorting på gulvet. Og der også var Halvor fantastisk, det å ha en... det er så viktig å ha noen sånne storebrødre og kunne gå prosessene sammen med. Så ble Soul Survivor ble viktig for deg, og IMI-kirken. Ja, fortell litt om det. Ja, IMI-kirken ble jo gjennom Halvor da, som var pastor der, det ble jo mitt åndelige hjem. Og en 4-5 måneders tid etter det, så skulle vi satt jeg på flyet til ungdomsfestivalet i England, 10.000 kristne ungdommer, og der gjorde jeg mange av mine første liksom, åndelige opplevelser da. For å oppleve den hellige ånden, oppleve Gud på kroppen, så å si, ikke sant? Oppleve han snakke til deg. Så dette med å oppleve den hellige ånden, og det at...
Ja, dette livet med Jesus er ikke bare en intellektuell ting som bare sitter i hodet, for det er han også, men at den også kan komme så tett på kroppen. Det er jo en del av min, så å si, altså mine første kristne skritt, da. Det å vokse som kristen, så det ligger også veldig kjært for meg, da, de opplevelsene som er knyttet til det. Og så er jo solsverver også er jo en sånn, de er veldig uhøytidelige, og også i dette. Og det er jo en sånn ting jeg har tatt med meg, som ligger nært, at denne blandingen av veldig ønske om å se at ånden får virke, og samtidig ikke ta seg selv så utydelig. Så det har jeg tatt med meg, håper jeg. Ja. Og så har impuls vært en stor del av din tjeneste. Mm. Hva er impuls? Ja, impuls er, det var jo for så vidt vokst ut av, vi som ungdomsgjeng dro ut til Solsverver, og mange av oss hadde sterke opplevelser der. Så når vi kom hjem, dette er jo i tusenårsskiftet, så var vi veldig begeistret. Og så hadde vi lyst til at våre venner og våre andre ungdomsledere i byen skulle få oppleve det som vi hadde opplevd, som vi inviterte Mike Pelvacci, som er pastor der, over oss til noe som vi tenkte skulle være en sånn engangshelg da. Der de skulle få sånn en liten dose av det vi hadde opplevd på ungdomsfestival, og så tok det jo bare fullstendig av. Dette er jo gamle Imegården i Stavanger, så der kom det 700 stykk. 300 som aldri fikk komme inn på grunn av retningslinjen eller forskriftene, både brandvesen og så videre. Så vi følte jo at her er det jo Gud som gjør noe, ikke sant? Og så tenkte vi, det gikk et år, og så tenkte vi, det føles fremdeles som Gud, det er noe Gud gjør, men frem til da hadde vi kalt millennium, fordi alt i 1999 skulle jo hette millennium. Ja. Så tenkte vi, hva skal vi kalle dette her da? Og så var det en av ungdommene våre som hadde prøvd i fysikk, som leste om impuls, og så leste han at impuls er en kraftpåvirkning over tid som fører det varige retningsendring. Og når vi hørte det, så tenkte vi, dette er sånn det føles. Ja. Og sånn ble på en måte impuls født. Vi hadde som ungdomsarbeid, halvår, hadde aldri liksom stått i bresjen eller arrangert noe tilsvarende, men det tok oss fullstendig på senga. Og så har vi fått lov å stå i det. Det er gjerne sånn Gud jobber noen ganger, at vi må ha litt sånn ut på vannet. Og ja, det er spennende å følge han. Ja. Og i dag er du bibelskolerektor på Akta Bibelskole. Og nå skal vi få se et lite glimt av den nye bibelskolelinjen som lanseres nå, og som starter opp til høsten. Se her. IMI har et samfunnsengasjement som er like langt som vår eksistens. Bakgrunnen for stiftelsen av Stavanger Indremisjon i 1876 var for å møte byens åndelige og legemlige nød, og førte blant annet til byens første organiserte hjemmesykepleie, botilbud for vanskeligstilte, matutdeling til sultne, begravelsesbyrå, kjøkkenavfallsgjenvinning og vedsalg som en mulighet for lønnet arbeid for de som ikke hadde annen jobb. IMI er fundamentert på det å helt praktisk skulle bety noe godt for enkeltmennesker og for samfunnet som vi er en del av. Noen få eksempler på IMI sitt samfunnsengasjement i nyere tid er Godhetsfestivalen, Kampen for ureturnerbare flyktninger, IMI Veiledningssenter, grunnskolen vår, samlivskurset eller språkskolen hvor man kan lære norsk. Samfunnsengasjement er med andre ord ingenting nytt. Det er en grunnleggende del av vår identitet. Og for oss er dette en levende prosess på hvordan vi best kan være gode nyheter sammen med og for samfunnet vårt, som vi er stolte av og elsker. I dag har verden på en måte aldri vært mindre. Mennesker, kulturer, ressurser, tankesett, erfaringer og forestillinger som for bare noen få år siden var helt fremmed, eksotisk eller utilgjengelige, er nå samlet i ett klasserom eller bare et tastetrykk unna. Samtidig skapes det mange spenninger. Sosiale medier skaper ekkokamre, bygger opp murer og forestillinger når vi egentlig trenger å møte noen som tenker
og opplever ting annerledes enn oss selv. Dette samfunnet skal vi være en del av og tjene i fremtiden. I videre utdanning, som håndverkere, helsefagarbeidere, i næringslivet eller i underholdningsbransjen. Og Jesus mener vi gode nyheter for alle. ACTA Bibelskole en sentral del av samfunnsengasjementet til IMI-bevegelsen. Her kan du komme for et studieår og vokse i din personlige relasjon til Jesus. Du kan leve i et miljø preget av trosglede og mennesker som vil vokse sammen med deg. Og lære mer om Bibelen og de kristne grunnsannhetene. Vi vil at Guds rikes verdier skal bli våre verdier. At hans godhet blir vår godhet. Fremtiden trenger mennesker som vil se Guds rike gå fram ved samfunnet bygges, og at medmennesker får erfare Guds godhet. Fremtiden trenger mennesker som så trygg på sin egen identitet, at møte, studiehverdagen eller arbeidslivet med de som tenker annerledes, ikke et problem, men en mulighet for alle. Derfor har Bibelskolen et nytt offentlig godkjent studietilbud. Dette er linjetilbudet for du som ønsker alt det gode som Bibelskolen allerede gir. Livsforvandlende fellesskap, undervisning og erfaring verdt å bygge livet på. Ikke for å jobbe i kirke, bli pastor eller lovsangsleder, men for du som vil jobbe som håndverker, i næringslivet, i media, helsesektoren, utdanning, politikk eller kanskje underholdningsbransjen. Sammen skal vi møte disse stemmene i konteksten av et bibelskoleår. Det så ut som en veldig spennende linje å gå på. Jeg fikk lyst til å begynne på bibelskole om igjen. Nå har det kommet en ny gjest inn i studio sammen med Thomas Wilhelmsen. Og det en tidligere elev på skolen. Velkommen, Solveig Økland. Tusen takk for det. Så kjekt å være her. Ja, fortell oss kort hvem du er. Du, Solveig heter jeg. Jeg 22 år gammel og studerer til å bli lærer. Det trives jeg veldig godt med. Så jeg kom på 3 året. Og ellers så jeg fra Sotra, så det jo ikke så langt under her. Og jeg går i Tremorkirken der. Der også trives jeg veldig godt. Så kjekt. Og du sitter her i kveld rett og slett fordi at Thomas ville ha deg med. Ja. Mønstereleven. Mønstereleven, sant? Ikke det fantastisk? Men vi må få høre litt mer, Thomas, om ACTA Bibelskole. Fortell litt om den. Ja, den jo, ACTA jo... Den veldig knyttet til IMI-kirken. Det viktig for oss at det en menighetsbibelskole. Og det handler jo litt om at det viktig for oss at bibelskolen ikke bare en sånn en boble, hvor vi gjør oss mange erfaringer, og så sprekker den, og så er det sånn minne, distant minne du ser tilbake på. Men at vi knyttet til et miljø som du investerer i løpet av året, og gjør mange gode erfaringer da, men også som også vil være der i fremtiden. Så det en sånn ting som viktig for vårt særpreg da. Og så er det jo, så tror jeg du vil gjenkjenne mye av de samme. Jeg tror det spesielt mange unge som har vært på Impuls. Jeg tror du vil gjenkjenne litt sånn viben eller atmosfæren fra Impuls. Det kanskje ikke så mange folk alltid, men samme måten og samme lengselen etter å oppleve Guds nærvær, og gjøre seg nye erfaringer med Gud, og få de samme atmosfærene av å heie hverandre frem, da. At det er trygt å prøve å feile litt. Og, kan jeg håpe det? Har det vært det? Ja, absolutt. Ja, det var et kjempefint år for min del. Jeg hadde jo, kom jo på en måte utgangspunktet fra et veldig fint miljø, og en fin menighet, og vokste opp i en trygg og god familie. Så det ble jo på en måte bare å fortsette på den gode veien når jeg kom til ACTA og IMI og kirken der. Så ja, absolutt et trygt miljø, det vil jeg si. Og nå, denne samfunnsbyggerlinjen er jo en helt ny linje. Hva andre linjer er det på skolen? Ja, nå har vi lovsang som Solveig gikk på. Sikkert en del, i hvert fall ungdommer, som har hørt ACTA lovsang. De gir jo på vårparten ut en utgivelse.
som profeti. Den handler om å litt sånn sikte seg inn på hvordan Paulus sier vi skal etterjage de profetiske gavene, ikke sant? Hvordan gjør vi det på en ansvarlig og god måte i en kristen kontekst, ikke sant? Det handler profeti om. Så har vi disiplinjer, som handler om altså personlig utvikling, det å lære å kjenne utrustningen sin. Hverdagsdisipliv, de har jo ganske mye med Godhet Norge å gjøre. Jeg tror ganske mange har hørt om Godhet Norge eller Godhetsfestivalen. Har jeg glemt noe da, så er det jo samfunnsbygger. Ja. Ja, som er den helt nye linjen som kommer nå til høsten. Ja. Hva kommer den til å inneholde? Vi fikk et lite glimt, men for deg som rektor, hvordan blir den? Ja, tanken er den skal selvfølgelig inneholde det klassiske med bibelskole, altså det å gjøre seg nye erfaringer, bli kjent med Jesus, være i et miljø med trosglede, der det er trygt å prøve å feile litt, vokse, som Solveig har gjort. Og så er jo det som går på spesialisering på samfunnsbygger, er jo det at vi kommer til å invitere inn folk som har erfaring i næringslivet, media, politikken, helsesektoren, utdanningssektoren og så videre, og få de inn, skape et møtepunkt mellom de og fremtidens stjerner, sånn at de kan få lov å lære av erfaringene de har gjort seg. Det å være kristen, det å tenke om troen sin som en gevinst og en mulighet, og ikke et problem når de skal inn i videre høyere utdanning eller få seg en jobb i fremtiden. Ja, så dette kan passe fint for studenter eller unge elever som gjerne ikke ser for seg at de har et kall til menighetstjeneste. Alle skal ikke bli pastorer. Nei, det er faktisk de aller fleste skal ikke bli pastorer eller lovsangsledere. Ja. De skal ja, bli sykepleier eller lærer som Solveig eller en håndverker. Så det er jo noe med å... Det er kjempeviktig at dette året er gøy, og det er utviklende, og de får seg vennskap i løpet av det året, men så er jo et annet viktig perspektiv når man går bibelskole, eller alle utdanningsledd, er jo at det bygger deg opp til det du skal bli, ikke sant? Og det er litt tanken vår her også, da, at du skal bli standsatt til å ta med deg troen, og være trygg på troen din, inn i det yrkeslivet som du har i fremtiden. Og få lov å stå på andre sine skuldre, inn i det. Og hva var viktig for deg, Solveig, dette bibelskoleåret som du tok? Det var jo først og fremst et valg om å på en måte sette av ett år. Og jeg husker dere nevnte og kommenterte det at dere skal ikke bare sette av dette året, men hele livet, og det er så sant at det er jo hele livet vi skal på en måte gi til Gud. Men likevel var det fint å ha det der ene året der man på en måte... Ja, ga enda mer fokus og oppmerksomhet til å utvikle seg i troen. Og bare, vi har jo hatt mye om det med identitet og masse prosesser i løpet av det året, som har vært skikkelig fint. Og jeg synes jo også for min del som valgte lovsang og hadde mye Thomas lærer, så var jo det er jo mange ting derifra, selv om jeg gikk lovsang, så er det mange ting av de... Mange av de tingene som jeg tar med meg videre, og i læreryrket, og på en måte bare som menneske, da, sant? Dette, vi snakket jo mye, eller du snakket mye om dette med at lovsang er på en måte ikke bare noe du gjør på en scene, eller når du synger, men det er faktisk, vi er kalt til å leve et tilbedende liv, sant? Det synes jeg har vært veldig fint. Noe som jeg har tatt med meg videre. At jeg skal ikke bare ære Gud når jeg står på en scene eller synger en sang, sant? Men at det skal være noe som man tar med seg videre. I alle ting man gjør. Mønsterelev her. Men var det året definerende for deg i forhold til ditt liv videre? Ja, altså absolutt, det synes jeg, for det var så fint å kunne, altså jeg var jo ikke for eksempel helt sikker på hva jeg skulle, eller hva jeg ønsket å både bli og ja, fortsette på en måte å gjøre, så det var jo, jeg tror nok mange av de prosessene gjorde til at jeg er der jeg er i dag, så jeg vil absolutt si at det var et viktig år for min del, og det å vokse i troen, det å komme ut forbi, jeg tror det var viktig for meg å komme ut forbi mitt eget miljø, og ja, jeg har jo
det handlet jo ikke noe om den menigheten jeg var i fra før, for den er utrolig bra, og jeg dro jo tilbake igjen dit, for det trivdes så godt, sant? Men det å på en måte kunne komme der til IMI, det var en stor menighet. Dere tok jo oss imot på en veldig spesiell måte, der vi fikk liksom, vi var jo flere ganger hjemme hos deg, hos andre lærere, sant? Dere tok oss inn i familiene, det var veldig spesielt. Og bare sånn kirken, vi fikk på en måte være med og delta og høre vitnesbyrd. Og det jeg synes, det jeg sitter mest igjen med på en måte, er jo hvordan dere i kirken tok Jesus så konkret med i hverdagen. Det synes jeg var veldig spesielt. Når vi hadde liksom hver tirsdag så samlet vi, og folk delte liksom vitnesbyrd, og da var ikke det generelt vitnesbyrd, men det var fra den siste uken hva Gud hadde gjort. Det var veldig veldig, det var noe som gjorde noe med oss som ungdommer og unge voksne på en måte, og noe som vi kan ta med oss videre i hverdagen og der vi er da. Ja. Helt til slutt, Thomas, hvem mener du bør søke på denne linjen, samfunnsbyggerlinjen? Det ligger jo litt i som jeg snakket om tidligere. Jeg tenker alle vi har profeti med lovsang og disippel, som jeg tenker for de som kjenner at jeg har en menighetsarbeider i magen, ikke sant? Og det er liksom menighet som er kallet mitt. Og så tenker jeg de som vet at de har kallet sitt, eller har dragning mot å jobbe som håndverk eller media, eller jobbe ute i verden der Jesus har kalt oss, de tror jeg vil ha mye igjen for et sånn et år da. Det tror jeg også, for dette var veldig inspirerende å høre på. Tusen takk for at dere kom i studio. Og hvis noen der hjemme har lyst til å sjekke ut dette mer, så kan du gå inn på aktabibelskole.no.